İbrahim'i hoppus verir. Evet, bekana yaparsın yani. Hakikaten hoppus bası bu yani. Er du allerede klar? Ja vel. Det er hun som skal være bruden. Nei og nei og nei og nei. Nå er vi i en by som heter Linyasi. Her har vi overnatta. Nå skal vi en tur og kikke litt rundt i byen. Der har vi hele gjengen. Der, man vil si, gågata med fritt marked. Forretningen er på gata. Det er folk som... Her selger de alle ting. Det er alltid noe å få seg ut til. Kommer mye varer nå inn ifra... England og... Italien. Problemet her er at folk har ikke penger til å kjøpe mye av dette her som ligger her. En kjøpt veggtepper. På vei inn til Linyasi. Hvis du høpper litt, så er det det at veien er litt ujevn. Det er fantastisk fin landskap. Det er noen sprekker i asfalten, sier Kofi. Majestetiske fjellene som reiser seg på vei inn på Grans mot Linyasi. Ja, se. Nå høpper du opp og ned, og det er blitt bare verre og verre vei. Og det verste er visst føre. Så det er litt vanskelig forhold for en filmfotograf, for å si det mildt. Men hvordan tykker du veien er, Nils? Skal jeg være helt ærlig, så har jeg ikke vært oppi det verre. Var det en som måtte ut på panser i sted for å se om det gikk nedover? Veien bare forsvant. Ja, her forsvinner nok bildet også, altså. Det er umulig å holde stille. Vi kommer tilbake litt senere. Er det liv i folket? Ja, ja, med godt humør. Det går bra. Jeg kan være forskjellig leve. Ja, her er vi stupet rett ned. Ja, nå kommer spørsmålet på et betimelig punkt. Fra Signe Marie om vi trenger en bedre veie. Det kan jeg underskrive. Oi. Det er mest håpløst å filme her, for det høpte seg. Selv om vi spiller meter, ligger mellom 1 og 2. Her skulle du ha filmet, Kjell. Ja, men det er ikke. Jaha, her velger vi vei i krysset. Vi valgte nå den høyre vei, for du ser den venstre, den var ikke helt topp, altså. Det var en meters djup grøft i den. Ja,
Nei, altså, dette er hovedveien til Linjasi på en by på 3000 innbyggere. Og hvis de hører godt det, så hørte de smelle under. Ja, og det er noen veien, Torfinn. Nei, det er jo fordi vi ikke kaller det veien. Det er sånn når vi gjenger en gjeng på blåbærtur. Det er på målet tur. Nå er jeg glad at vi kommer frem på sånne veier. Ja. Over toppen, og nå er det jordene som... Og Torfinn og Signe Marie, de springer før. På vei mot Linjasi. Det blir fin natur. Fantastisk fin. Så der Gunnar, der sitter de der nede og fløyer med oss. Liten pause, og hvis du ser rett, så fløyer de med okse. Oksene er nå et lite 5 minutter. Mens de andre driver seg. Det er ikke akkurat modernisert. Spesielt å se. Her ser vi, her er noen som springer. Ja, her ser du teknikken er helt på topp. Torfinn og Signe Marie, de kappspringer nå til Linjasi. Torfinn leder nå. Kaster seg før inn i svingen. Ja, nå trekker han litt ifra, men jeg Signe Marie. Her er det faktisk en elv som gjenger over veien. Men nå er det jo nok så tørt nå, så det er ganske bra. Men vi hører lyden. Kjell, han stender ut forbi han og henger på stigebrettet. Et fantastisk spesielt veistykke må han med seg. Her nede er det en innsjø. Det er fullt av kyrer som ringer. Fjelltoppen. Og det stiger høyere og høyere. Denne lørdagen, 30. april, i Albania, på vei mot Linjasi. Snøen, den kan vi se. Fram på fjellet. Jeg stopper meg oppå et av fjellplateauet nå. Ser ned i dype juve. Der gjenger elva. Fantastisk landskap. Mektig. Kjell og Torfinn. Ut på et forferdelig høyt stup. Her er de Albania under sine føtter. Her kommer Nils på vei oppover. Det er litt av en vei opp til Linjasi. Det er på firehjulstrekken på Grabben. Det er godt med en Pajero. Ja vel, Gunnar. Ja, hvordan er du fornøyd med... Kan du snakke litt nå? Ja. Her har vi hatt litt språkkurs her, Irene. Hun er fresk i norsken. Det er en tøff tur. Ja, hvordan tykker du veien er? Nei, det er ikke vei, vet du. Er det ikke det? Nei, det er mer steinrøys enn det er vei. Men det er en fantastisk natur. Jeg har aldri opplevd mange. Hvis vi snur oss igjennom vinduet her, så ser vi noe av bakgrunnsnaturen. Det er rett ned, og så er det opp igjen på andre siden med noen store, høye fjell. Ja, det er fantastisk. Kan du forstå hvordan de kan bo her oppe? Nei, jeg sier det. Jeg begriper ikke hvordan de greier å finne fram til de her stedene, og så tenker jeg å slå seg ned opp. Det er jo så langt vekk. Ja. Ja, de må ha kald for å virke her. Oi, oi, oi. Oi, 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 gud, det smelter. Ja, det må ikke være kald selv, nå. Ja, venn. Du er ikke redd, dere er langt ned. Neida. Vi kommer ut i et kryss, og nå ser vi bare ville fjellet rett ned. Nå kan vi kjøre litt, Nils.
Det er rett før vi kommer til Linjasi. Nei, det er noe rart med sånn en sving. Ja, her til min. En U-sving. Oi. Hvis du høpper litt kamera, så er det bare rett og slett veien som er årsaken. Dette tilgitt, Dennis. Det er bra. Ja, det er tilgitt. Det høpper litt her, Anne, men akkurat nå skal vi kjøre med uten hjelm også. Sikt over Linjasi, noe av Linjasi. Langt fremme der kan vi se det påtenkte lokal og sykehus og skole. Nå nærmer vi oss denne plassen som vi har hørt med om og ser frem til å se. De fjell som stender rett opp i horisonten. Her igjen et små her møtte med to esler. Nå spørs det hvordan dette gjenger. Det er ganske tøft å kjøre her, vi må bare innrømme. Men det ser ut som at det gjenger godt. Det ser med utsikten over Linjasi. Her er det bare stein hvis vi kan se det. Her trengs en ny vei, det må være konklusjonen etter turen, Nils. Ja. Er det noe som bør investeres her i veien her inne? Ja, det er med livet som innsats, det må han vel si. Og når du vet du har kjørt en lastebil før her, så lurer jeg bare på hvordan det har gått, altså. Ja. Før dunkene. Her er vi på vei ned mot elva. Hinn døgn, det var ikke vart. Nå sier Signe at elva er stoppet. Så det var jo en hjelp da, vi frykta litt for dette partiet her. Som skal ned her nå. Nå var jo dette bedre enn den forrige bakken vi hadde, Nils. Det var, tror jeg, var det verste. Men det var mye bedre forrige dager siden. Det var jo høyt da. Ja. Nei, men det er ikke her. Vi kommer til rett siden. Ja, kom og bli med. Ja, ja. Det er litt lurer når jeg så det. Nei, det er ikke det. Jeg lurer på om det er mulig å få en formening om veiens tilstand her. Men nå kjører vi på det seneste som det kan gå. Det mangler bare en tønn hinne med asfalt. Ja, jeg vil si det mangler bare en tønn hinne med asfalt. Og her er jo elva, det er ikke noe som heter rør, ser det ut som her, eller bru. Det er bare å komme seg over elva der elva gjenger. Og her er... Jamen. Dette må du filme utenifra. Nå skal han prøve seg over her. Det ser ut til å gå ganske greit. Og her hører vi skrapinga imot. Det gikk bra, Kjell! Men. Iskontroll faktisk på vei. Og her skal vi øve. Elva, tror du det eller ei? Eller er det fordel at det er tomt? Hvordan er det? Nei, careful! Ja. Han sier det, halv meter vi går. Vi kan nok gå, vi kan gå. Vi stopper, ja. Jeg skal ut og se. Ja. Hvordan skal dette gå? Det er en halv meters. Her er min bror. Ha-ha, la din. But it's floating. Kjell, ta og gå over for å... Jeg tror det er lurest at du gjeng over først, Kjell, og viser henne vi skal kjøre henne over her. Hvordan vil dette gå? Thank you.
Kinyasi, nå er det avlesing av pakkene. Det er stor glede, og båndene er på plass. Her gjenger det for full musikk. Her er de ute og diskuterer hvordan det skal gjøres, og hvem det skal plassere de forskjellige ting. Stablen blir større og større, og jeg tror det skal være ca. 200 pakker. Familiepakke. En fin hjelp for folk som ikke har familie. Skal pakkene bæres herfra og opp igjennom? Nå er det ikke vei lenger, så nå må vi gå i 15 minutter med 200 pakker her. Helt opp på toppen her. Der skal de opp. Det er litt en spasertur de med 200 pakker. Men det er jo mye hjelper her da. Begynner å samles en del her nå. Og Pajeroen har gått trofast. Har vi kirka i Linyasi, må du vel kalle det. Det er ikke så helt stor standard. Men ja. Men folket samles. Så lenge det ikke regner, så går det tålig bra. Her var det mørkt, ikke lys, og forsamlingen må stå oppe. Ingen stoler, så her er det bare å ta det som det er. Lukter litt vondt og litt fjøs og litt sånn, men vi får våge seg. Tani e kuptoj arsyet se gjithë kanë shkuar në shpital për arsyet të vonesës tonë. But anyway, we will just have this very short meeting with those of you who are... Me gjithë ato. Vi kan prøve, vet du. Her har vi hjemme til
Det er Signe Marie bor, og det har... Nils. Det er... Ja, vi har sovet i natt. Når vi på farta skal gå. Til Termetti. Bror til denne jenter. Som sitter i rullestol. Veldig kjekk ei kar. Ramlet ut på et fjell og ble lam. Og her sitter han. Den ene er verre enn den andre her. Problem. Jeg som sitter og leser i skriften. Vi kom inn på denne restauranten, og det er Sarbeidam og Lars i Bibelen. Den er så full av steger at den kan snart se noe. Det er ikke dårlig.